Velkommen til Adresse Malmö, programmet hvor vi forbereder oss og lader opp til Eurovision Song Contest. Det er 39 land som deltar i år. Og i ekte Eurovision On så er det noe for enhver smak. Det er noen klassikere som store ballader i sterk motvind, men også noen nye sjangere, som østeuropeisk gangster-dubstep-disco. Med andre ord så er det 39 låter vi skal se, høre og diskutere. Det skal jeg ikke gjøre helt alene, fordi da hadde dette vært et ganske merkelig program. Jeg har samlet en panelgjeng med Grand Prix-entusiaster, deltagere, veteraner og glitter-junkies. Her er de. Hun er musikksjef for hele Grand Prix-sirkuset, Vivi Stenberg. P3 Morgen-programleder og Grand Prix-entusiast Ronny Brede Aase. Hun er Eurovisions Marit Bjørgen, Elisabeth Andreassen. Vår Melodi Grand Prix-vinner fra 2010, Didrik Solli Tangen. Film, mote og Grand Prix-junkie, Ingeborg Heldal. Norges råeste trommis, Datarocks egen Tarjei Strøm. Hjertelig velkommen skal dere alle være. Takk. Er dere klar for en real dose med Eurovision-låter? Nå skal de få. Nå er vi klare. Og da hører den introen, så blir jeg helt sånn vinnerklar, jeg. Så du skal ikke delta, Nei, Bette? men 4 ganger så har jeg vunnet med den. Så da føler jeg liksom, her er vi igjen. Nå skal vi kjøre. Ja. Du føler det så sterkt at jeg kjenner det også. Ja, jeg føler det. Tombrekk på hun der, da. Dette skravlete panelet skal gi poeng til alle låtene, og vi opererer selvfølgelig med Eurovision-skalaen. 1 til 12 poeng. Etter 4 programmer så vet vi kanskje hvem som vinner hele sulamitten. I hvert fall hvem denne gjengen tror at vinner. Så la oss sette stemninga litt, fordi det er dette det hele handler om. Da er det på tide å hive inn på Grand Prix-buffeten, og vi går gjennom låtene i den rekkefølgen de skal fremføres. Første land ut, det er Østerrike, og de har ikke vunnet siden 1966. Og for å få dere til å skjønne hvor lenge det er siden, så er det 20 år før Bobby Socks, Bettan. Da til og med jeg, baby. Det er... Jeg har vært baby. Årets taktikk slår sjelden feil. Pen dame, fin stemme og stort hår. Dette er Natalia Kelly med Shine. Time is always healing and answers are revealing. Sometimes you're simply right before your eyes. But when you're down here kneeling, there is no chance to see it. You can't when all these dark clouds disappear. Look up to the starlit sky. Ja, Didrik, lot du deg sjarmere av Natalia? Ja, han skal ikke mye til for å vippe meg av pinnen, men altså, når det er sagt da, så har jeg sett det gulltegnet der før. Men nei, altså, det er helt OK låt. Vokser på meg. Du er bitter for at hun har tatt gullregnet ditt? Ja, nei, ikke bitter, men jeg tenker at hun har skjønt hva som fungerer da. Didrik, vil du gi fra 1 til 12 poeng til Østerrike?
Ja, jeg vil det. Og jeg vil gi 5-er. Det betyr at Østerrike ligger selvfølgelig da både i ledelsen og på siste plass med 34 poeng. Vi må videre. Er det noen som kan estisk? Nei. Nei, da er det bare å finne frem Google Translate, fordi denne låta går på estisk. Det er ikke så mye som et engelsk låneord i sikte. Vi skal høre Birgit Orgemel med låta Så kan alt begynne på nytt. Dette er selvfølgelig Estland. Didrik? Det var platt og kjedelig, og som Tara sier, jeg har glemt det. Liksom. Ja. Det er... Nå vil du friske opp hukommelsen. Husker du det? Ja, nå husker jeg det. Ja. Ikke dans for lenge, stille dans. Du kan bli gravid. Du kan bli gravid. Jeg er på toeren også. Det er virkelig ingenting. Det betyr at Estland fikk 19 poeng og kommer like under Østerrike. Vi skal videre i Europa. Mer geografisk korrekt så skal vi nedi der. Slovenia droppet nasjonal finale i år, dro heller på rave, og der fant de Hanna. Hun har ikke spart på noen ting. Her er det badekar, nakne menn, neonlys og damer i slangeskinn. Dette er Hanna med Straight Into Love. We found the place where we belong. Out of the dark, a flame is strong. We're moving fast, we won't look back. Higher and higher we go. Straight into Didrik? Jeg elsker jo sånn type musikk. Digger det. Jamt over en kul låt. Men synes du ikke det er litt trist at altså det er finanskrise og de har ikke hatt råd til kostymer til noen av danserne? Jeg starter på en 10er, men i og med at de driver og tukler med refrenget her, så blir det trekt ned. Ikke til 9, men til 8. 8 poeng. Bettan? Slovenia leder med 49 poeng, og på en siste plass er foreløpig Estland med 19 poeng. Kroatia blir medlem av EU i juli 2013, og i den anledning vil de vise resten av Europa hva de har å by på. Adriaterhav, brostensgater, flotte kirker, sjarmerende smug og et litt stereotypt kjønnsmønster. Dette er Klappa Esmora med Mitsjeiria, eller Tøffe tider da. Moja lipa, za te živit ću I zadnju koru suvog kruva s tobom dilit ću. Mi želja, kad tvrda si stina, mi želja, kad vika mi vina, nema ništa, samo viru I pokun čiste ljubavi. Det er jenta som sitter bakover på stolen med håret sånn ned. Hva er det for noe, Didrik? Hva er det?
Nei, du stiller meg i en veldig vanskelig bås her nå. Fordi at nei, det er veldig vanskelig å forstå seg på. Men hva er det sånn teknisk? Hva er det? Nei, jeg Sånn vet ikke, operateknisk? det er jo faen. Nei, men de skal ha all ære for at de prøver å vise litt kroatisk kultur. Men de må gjøre noe med den sceneopptreden. Jeg har sett liveopptreden også. De står og ser helt forvirret ut. Men det er liksom noe med det, Men det når hjelper jo en ikke. står feil vei, liksom. Ja, Og, det bare, hjelper ikke. og så står de andre den andre veien og liksom bare ser litt sånn tomt ut i lufta Ja. og ikke gjør. Altså, det blir liksom så Hæ? Har vi noen appelsiner vi kan kaste? Ja. Og så står alle de tre den veien. Og så, nei, det er liksom Ja, det Det er hjelper helt ikke ute. hva de gjør. Ronny, er du Jeg starter på 1 poeng, men gir 2 på grunn av hun Ok. dama. Bettan? Nei, jeg syns de skal få 4 i hvert fall. Nå trodde jeg at jeg skulle være han hyggelige, og så kommer du og gir 4. Ja. Da jeg tenkte at maks fra meg er 3. Men da blir det 3 fra meg, altså. Skjønner Fordi ikke logikken. Kroatia havner på en sisteplass med 13 poeng, og på toppen troner Slovenia med 49 poeng. Og da skal vi til det deilige nabolandet vårt, Danmark. Emily the Forest er ikke bare forhåndsfavoritt, hun er også i slekt med dronning Victoria. Men for å vise at hun fremdeles har beina godt plantet på jorda, dropper hun sko og stiller med en økologisk sang. Dette er Emily the Forest med Only Teardrops. I for an eye, why tear each other apart? Please tell me why. Why do we make it so hard to guide us now? We only got ourselves to blame. It's such a shame. Tell me, how many times can we win and lose? How many times can we break the rules between us? Only teardrops. How many times do we have to fight? How many times do we get it right between us? Only teardrops. Didrik, hvem holder du med av disse to? Jeg tror jeg ramler Ja, det er i midten, men mot Ingeborg sin side, fordi at som jeg nevnte tidligere, så er det her med nå skal vi prøve å gjøre det som ble gjort i fjor. Og jeg synes det er veldig likt, i alle fall i starten, på Euphoria og Loreen. Og hun synger liksom på samme måte, med den samme sånn knekken, og liksom har den der, altså det samme... Kan du gjøre det en gang til? Nei. Men hun har liksom det samme... Kom igjen, den samme liksom, jeg er ikke så god på det som de to, men du skjønner hva jeg mener. Men så kommer låten seg, og det er for så vidt en grei låt. Og Dette er greit. Didrik, jeg gir 8. 8 poeng. Ja. Det betyr at Danmark leder med 53 poeng, og Slovenia kommer like under med 49 poeng. I bånn er det gutta fra Kroatia med 13 poeng. Vi skal til Russland. Og Russland kom på andreplass med 6 bakende bestemødre i fjor. Men i år er det andre boller. What if we all opened our arms? What if we came together as one? What if we helped stop the alarms? What if we chose to bury our guns? Yeah, let's unite. Hva synes du? Det er veldig flott, da. Og du blir litt sånn og hun reiser seg opp og gråter på slutten. Og det er liksom bare ikke sant? Det er veldig bra, da. Didrik? Jeg ville i utgangspunktet gått for en 8 hvis jeg ikke hadde sett videoen. Men når jeg så videoen, så ble jeg litt sånn at jeg tenkte ok, ja, her er det virkelig de bruker det er veldig kynisk, da. Så jeg gir dem en 7, da. En 7. Vi er på en 3.-plass like under Slovenia, og på toppen er fremdeles Danmark. Gutta fra Kroatia er fremdeles på bånd med 13 poeng. Nå skal vi til Ukraina. Yes! Ja, nå gleder vi oss. Så da er det bare å spenne på seg 3D-brillene, fordi her er det selvlysende sommerfugler, enhjørninger og flyvende skoglandskap. Altså, noe er seriøst galt med naturen i Ukraina. Kan det være ettervirkninger fra Chernobyl? Jeg vet ikke. Dere får ta en titt selv. Dette er Zlata Ognevic med Gravity. Nothing comes from pride.
Didrik? Det nesten så jeg blir litt surrete av alle de modulasjonene, men jeg synes det er en bra låt, og dama er fin, og det er jo viktig. Hvor mange poeng får Ukraina fra deg? Sangen er helt grei, og jeg synes at den mister meg litt, liksom, med alle de der modulasjonene og det der, synes jeg, men bra video og fin dame, da, så jeg har lyst til å gi 8. Det gjør at Ukraina ligger på en førsteplass med 59 poeng, like over Danmark med 53 poeng. Gutta fra Kroatia ligger fremdeles på bånd med 13 poeng. Vi skal fra Eurovision-historiens dyreste musikkvideo til muligens den billigste. Vi skal til Nederland, så flipp av dere treskoene og len hodet tilbake. Dette er Anouk med Birds. To a place without fear, with no moonlight. All I need are trees and flowers and some sunlight. Where memories are being made and where the old one dies. Where love ain't lost. Birds falling down the rooftops, out of the sky like raindrops. Birds falling down the rooftops, out of the sky like raindrops. No air, no pride. That's why birds don't fly. Didrik, synes du noe om dette her? Sånn musikalsk så er det veldig sånn kred, da. Det er veldig kred-akkorder, veldig kred-progresjoner på akkordene og sånn. Det er det, jo, men det er det. Det er liksom... Lærer dere det på bartue? Dette er kredakkorder. Jo, men Stay away from kredakkords. Stay away from drugs. Men det jeg mener at det er veldig sånn der, det er veldig smarte akkorder, da, om jeg får lov til å si det. Ja, jo da. Ja, det var det jeg mente. Og for meg så funker ikke det i det hele tatt. Helt enig med Tarjei på refrenget. Det refrenget er dritfint. Hvor mange poeng? Hvis dette her hadde vært en låt som man skulle sett på utenfor Grand Prix, så tror jeg mine ører hadde stilt seg helt annerledes. Men nå er vi inne i den Grand Prix-boksen, og jeg tenker at der stiller den ikke så sterkt, rett og slett. Så jeg havner på en 6er. En 6er. Det betyr at Nederland er foreløpig på en 5. plass. Presset mellom kvinnen fra Russland og kvinnen fra Østerrike. Til alle dere som elsker montenegrisk dubstep-rap, her kommer akkurat det dere har ventet på. Dette er ikke bare årets første rapplåt, det er også årets første Cagefight Bitch Battle-video. Så hold dere fast, dette er Who See med Igranka. Ja. Nei, du, vet du hva, dette her digger jeg. Jeg synes det er dritkult. De gjør jo dubstep på den riktige måten. Hvor de kommer inn og kjører refrenget beinhardt. Hvis de klarer å få med seg noen sånne slow motion-dansere som klarer å gå i slow motion og sånn, gjøre et eller annet sånn kult på scenen, så tror jeg at dette her kan bli dritbra. Altså. Negro med det første. De får plusspoeng for damer i videoen. Det er 10 fra meg, altså. Oi! Montenegro havner midt i hele sulamitten med 42 poeng. Ukraina og syrelandskapet troner med 59 poeng og helt i bånd. Vi sier det sammen, gutta fra Kroatia med 13 poeng. Vi skal til Litauen, og da skal vi få se om årets første mannlige soloartist klarer å engasjere panelet vårt. Fra meg får han i hvert fall 12 poeng for årets mest engasjerte øyenbryn. Dette er Andrius Pojavis med Something. If you don't know, I'm in love with you. When summertime falls, it becomes untrue because of this shoe I'm wearing today. Positiv, Didrik. Er det sånn?
Hva er det skrevet nå? Det er litt der. Og så er det litt det er akkurat som man har på en måte blitt fortalt alt da. Nå skal du gjøre sånn og sånn og sånn. Og så har du bare sånn der, ja, men jeg tøkker. Ok, ta en flaske liter med whisky, og så tar du 3 valium, og så går du ut der og bare koser deg. Ok. Ikke sant? Det er liksom den følelsen jeg sitter igjen med da. Ja. Så det er litt, jeg lurer på hvordan dette her kommer til å gå. Ja. Bettan, du... Jeg hadde tenkt på ener, men han skal få sympatistemme fordi det er morsomt å se på. Så han får 2 av meg. 2 av deg. Bettan. Ja, altså, jeg synes det er så... Og de ligger like under Kroatia med 12 poeng. I toppen så har vi på 3. plass Slovenia, på 2. plass Danmark. Helt i toppen ligger Ukraina med 59 poeng. Vi fortsetter kalaset på mandag klokken 19:45. Om du ikke er mett på Eurovision-stoff, gå inn på nrk.no/mgp. Der kan du høre på låtene, se musikkvideoer, diskutere hvem du tror at vinner. Vi ses mandag 19:45. Ha det!